vært ute? Har ikke jeg sagt at du skal holde deg her? Ikke svar meg. Bortskjemt. Det er faren din sin skyld. Jeg skulle aldri latt ham holde på sånn. Ikke skyt dyr du ikke kan spise! Hvem sier det? Er det din sko, kanskje? Det er i hvert fall ikke din. Du er ganske frekk. Hva er dette? Er det en invitasjon? Til ballet? Den skal du forære til piken du velger. Hvis ikke, så velger jeg for deg. Den datt i fanget mitt. Og helt ut. Thank you.